Riktig mental innstilling, det kan være forskjellen fra å gjøre en ting kontra ikke gjøre en ting. Det så viktig, fordi alt starter med dine tanker og din motivasjon og din lyst til å gjøre forandring. Så det viktig at du tenker at, vet du hva? Det livet jeg har hatt før, det eksisterer ikke lenger. Nå starter vi med blanke ark, og du skal bli den beste versjonen av deg selv. Du skal vise de der ute at, vet du hva? Her det en person som virkelig får til det han setter seg inne for, og en person som ikke lar seg knekke uansett hvilke utfordringer som kommer på veien. Det viktig at du tenker at du kan få til akkurat det du legger deg inn for å gjøre. Og ikke vær redd for å feile. Jeg har feilet så mange ganger i løpet av den prosessen jeg holder på med trening, at du aner ikke. Jeg husker at jeg kom ut på treninga, jeg klarte ikke engang å løfte 10 kilo i skråbenken. Jeg så en dame ved siden av meg som løftet 15, og jeg tenkte, ok, jeg klarer ikke ta hennes vekt engang. Men ok, jeg tenkte, vet du hva? Dette min første dag på trening. Jeg vet at jeg blir bare bedre og bedre. Jeg må være tålmodig, så kommer resultatene. Så det viktig at du har troen på deg selv og forstår at dette her en prosess. Dette ikke gjort over natta. Hvis man har noen kilo ekstra fett på kroppen og kanskje ikke i den beste modusen, kanskje man litt smålig deprimert, litt lei seg, kanskje man har opplevd noe død rundt seg og så videre. Ta alt det negative og bruk det til din energi. Den energien du får der kan du bruke for alt det verdt til å komme deg på beina, dra på gymmen, trene, spise sunt og bli et nytt menneske. Og når du først har et bra kosthold og på trening, så det så mange aspekter i livet som kommer til å forandre seg. Du har mer livsglede, du har mye mer energi, du har mye mer klarhet i den mentale klarheten din, så du kan legge deg inn og gjøre andre ting som du har lyst til å gjøre, for eksempel jobb eller noen businessideer, og du har lyst til å utvikle noe. Da har du gode forutsetninger når du følger dette programmet. Nå som jeg inne på det her med å ha riktig mental innstilling, så har jeg lyst til å dele en historie med deg. For mange år tilbake så satt jeg sammen med mamma, og vi så på TV-show. Mamma var veldig opptatt av å kjøpe apparater og sånn derifra, som vi kunne bruke til å trene hjemme. Hun var en sånn jojo-slankere og gikk ofte veldig opp og ned i vekt. I den sammenhengen så jeg ofte disse veltrente mennene med skikkelig smal midjeparti, de hadde skikkelig veltrente mager. Og jeg tenkte bare, det hadde vært en drøm å se sånn ut. Ingen dame kunne sagt nei til meg da. Jeg ville vært en superhelt. Så det jeg gjorde var at noen få timer etterpå, husker jeg, så gikk jeg ned på gulvet, begynte å ta masse push-ups. Men jeg så ikke store forandringer og tenkte at det måtte ta 10 år å bygge sånn kropp. Så i den perioden da, så gikk jeg på skole, trente litt fotball på siden, fordi faren min sin drøm var at jeg skulle bli en fotballspiller. Men jeg sluttet jo på det etter hvert, ettersom at fotball ikke var helt min greie, merket det. Men jeg var ofte mobbet på skolen, jeg var et mobbeoffer. Og jeg ble mobbet hver dag, jeg ble ofte banket opp i skoletida, etter skolen. Prøvde å si fra til lærere, var ofte innom rektor, men ingen hørte på meg, og jeg ble mer eller mindre et avbrekk, et irritasjonsmoment, ikke bare for elevene, men også for rektor og lærerne, da, som ofte måtte ta møte med meg, fordi jeg følte meg urettferdig behandlet. Jeg ville ikke ta opp dette her med faren min, for jeg synes ikke det var noe populært å fortelle pappa at vet du hva, jeg blir mobbet på skolen. Så det var en veldig, veldig kjip tid, og det påvirket meg veldig mye. Så jeg husker at jeg var på en bandøvelse, for jeg spilte også gitar på den tiden. Og da traff jeg på en annen person da, som også spilte gitar, men jeg la merke at i løpet av 3 måneder så har armene hans begynt å ekspandere seg. Så jeg gikk bort da, og spurte han, var litt ydmyk da, og spurte jeg, hva det du driver med? Hvordan har du klart å gjøre så store forandringer på så kort tid? Og da sa han til meg, Joakim, jeg driver på med styrketrening, spiser masse sunn mat. Så sa jeg, ok, kult, bra resultater, bra jobba. Det mulig for meg å kunne komme dit der du for eksempel? Da bare, ja, gå inn for det. Gå all in på kosthold og trening. Kjør hardt hver dag, så kommer dit du også. Ikke gi deg, aldri gi opp. Og vet du hva, dette motiverte meg, så jeg dro på trening. Jeg husker første gang jeg var på treninga,
så begynte jeg å løfte vekter, og jeg begynte å merke at jeg fikk skikkelig pump. Altså at du bare kjenner at musklene i ferd med å eksplodere. Veldig rar følelse. Og jeg bare håpet at den følelsen skulle gå bort, for det var så rart. Jeg visste ikke at det var normalt eller ikke. Og jeg husker den dagen, helt i starten, hvor jeg satt med ribbeveggen foran meg, la beina på plass, og tok sit-ups, og så sa jeg til meg selv, vet du hva, jeg skal bli den sterkeste gutten her inne. Ingen skal vel være sterkere enn meg, og jeg skal gjøre hva som skal til for å komme dit. Etter det så begynte jeg å trene, og jeg begynte å vokse. Jeg begynte å ta det hele mer seriøst. Jeg har alltid hadde på hver eneste trening. Jeg økte i styrke, jeg begynte å bli sterkere enn de som var sterkere allerede. Jeg begynte å bli større. Jeg tok igjen han karen som jeg møtte på beinøvelse. Folk begynte å legge merke til dette på skolen. Og den mobbinga, den forsvant. Jeg begynte å få respekt. De skjønte at, vet du hva, den gutten her, han får til ting. Og jeg ville dra den lengre. Jeg ville skape et resultat som ingen trodde var mulig. Etter 1 år, som du kan se på bildene her sånn, så klarte jeg å skape en kropp som de fleste tenkte at, vet du hva, han der bruker steroider. Jeg brukte ingen steroider. Alt jeg brukte, det var proteinpulver, vanlig kosthold og beinhard trening. Men det som var nøkkelen, var min mentale innstilling. Jeg trodde på det jeg drev på med. Jeg tenkte at jeg skal klare å bli sterkere enn alle her inne. Og jeg tenkte da på den tiden at jo sterkere jeg ble, jo mer måtte musklene bryte seg ned, og etter mat nok hvile, så måtte muskelen vokse for å kunne takle neste gangs påkjenning. Og jeg tenkte, hvem i all verden er som løfter 200 kilo i benkpress og er en liten kar? Så det var min filosofi. Det fikk meg utrolig langt. Og ikke nok med det, jeg merker at når jeg tenker positivt og tror på at for hver økt jeg tar, så blir jeg bedre, så stimulerte det også til vekst på kroppen. Så jeg fikk utrolig mye muskler kun på 1 år. Jeg merker store resultater bare på 3 måneder. Og det er ingen tvil om at du også kan få til det samme. Så det som er viktig her, er at du har en riktig mental innstilling. Det har alt å si. Fra at du tar den siste repetisjonen til at du spiser den maten som skal til, som kroppen trenger for å komme dit du ønsker. Så det er ingenting du ikke kan få til. Og jeg beviser de mobberne der at vet dere hva, han karen her, han kødder du ikke med. Og hvis du er en person som har vært i samme situasjon som meg kanskje, eller har andre der som ikke har trua på deg, vet du hva, du kan bevise dem at du kan, hvis du vil. Ikke gi opp. Så etter hvert da, så begynte den treningen her å balle på seg, og jeg begynte å se at oi, jeg har klart å skape meg en fin fysikk. Og etter hvert så begynte jeg med konkurranse og sånne ting. Og jeg har vunnet flere medaljer, og det er ikke bare takket være treningen min og kostholdet mitt, men det er takket være at jeg har hatt riktig mental innstilling. Det er den mentale innstillingen som har gjort at jeg har vunnet førsteplasser. Hva er det som skiller deg fra den andre? Ikke sant? Vi har samme forutsetninger, vi har 2 hender, vi har 1 kropp. Så hvorfor skal du være bedre enn personen ved siden av deg? Nettopp. Du må ha en sterkere mental innstilling. Du må ville det mer, rett og slett. Så du kan få til akkurat det du vil. Jeg har truen på deg. Nå har du et program på både kosthold og trening som fungerer som smør på flesk. Er du litt opp i åra, så er det også gull å følge dette programmet, for det stimulerer til økt produksjon av veksthormon og testosteron, som er viktige faktorer for muskelbygging. Så klart, jeg var jo i puberteten og klarte å skape en ganske stor forandring på 1 år, fra 16 til 17 år. Klart at jeg har litt mer testosteronproduksjon enn for eksempel en kar som er i 30-åra. Men ved å følge de prinsippene i programmet, så kan du faktisk stimulere testosteronproduksjon og veksthormon til din fordel. Så det jeg også sier til folk er, hvorfor skal du ha en stor motor i bilen din hvis du kun kjører 100 km i timen? Da er det like greit å ha en motor som kjører 100 km i timen og gå all in. Hvis du skjønner hva jeg mener. Så gjør det maksimale ut av din naturlige produksjon, riktig mental innstilling, følg kost- og treningsprogrammet, så skal du se at det skjer underverker med kroppen din. Jeg ønsker deg riktig lykke til, og når du kommer til et punkt hvor du har mest lyst til å gi opp, eller du tenker at åh,
jeg orker ikke å ta et sett til, hvorfor gjør jeg dette her? Man kommer alltid til en motbakke hvor ting litt tøft. Vær tålmodig, ikke glem hvorfor du har satt deg inn for det du har gjort, og ikke kast bort den fine prosessen og den fremgangen du har hatt. Det ikke verdt det. Tro meg, jeg har vært der så mange ganger. Begynn å tenke tilbake på alt du har offret for å komme dit du når du kommer til det punktet at du har mest lyst til å gi opp. Ok? Jeg skal love deg at det ikke lang i tida før du havner på en bølgetopp og tenker nå har jeg det så bra. Oi, der kom forandringene. Og det de som gir opp, det de som ikke kommer dit. Det de som har en svak mental innstilling, som aldri opplever det. Og jeg husker det at når jeg var på trening, var mange som trente, det var ikke mange da, men det var en del som trente på skolen og sånne ting. Og de hadde også lyst til å få denne kroppen, men jeg så at mange av de begynte å dabbe etter 3 måneder. Og det var de som fortsatte, som fikk fantastiske resultater. En annen ting som jeg har lyst til å fortelle deg, at det viktig at du legger deg delmål. Altså, det ikke vits å tenke at jeg skal bli Schwarzenegger over natta. For det veldig urealistiske mål. Start med små mål, altså delmål til det store mål. Det jeg gjorde var at når jeg kom inn på gymmet, jeg var syltynn, hadde ikke noe særlig muskler i det hele tatt. Jeg tenkte, vet du hva? Mitt mål det å slå han karen der ved siden av meg, som løfter 40 kilo i enhåndsroing og 40 kilo i skråbenken. Jeg skal bli sterkere enn han. Jeg legger bort kroppsimaget og tenker på styrken. Fordi med styrken så må kroppen følge etter. Og jeg ble sterkere enn han, og kroppen begynte å følge etter. Og når du opplever at kroppen begynner å følge etter, da kan du fokusere litt mer på det kroppslige. Det i hvert fall slik jeg gjorde det. Så ta deg delmål om, og målet ditt å redusere 5% og gå ned x antall kilo. Start med for eksempel 10 kilo av gangen, ikke sant? Så tar du det stegvis, og da kommer du til slutt til et endelig mål. Og det det som gjør hele eventyret så utrolig gøy å være med på. For hver eneste delmål du når, jo mer tilfredsstilt blir du, jo mer selvtillit får du, og jo mer motivasjon får du til å fortsette hele veien til ditt sluttmål.